Otto. Hei, du på hønebesøk? Titt, titt. Hei. Hva det du driver med? Skal du reparere? Ja. Var det gøy? Skal du være min? Otto. Skal du være min igjen? Liten rusletur. Ja da, kommer. Koser seg nå. Har ikke fått vært ute på en stund. Så nå koser han seg litt. Bare vært ute i utegården. Hei, elskling. Koser du deg? Skal du opp der og se? Ja, nå kommer snart sønnen hjem også. Skal du sitte og vente på henne? Ja. Wow! Skal du sitte og vente på sønnen? Så flott du er. Du er så vakker. Ja. Er du vakreste gutten? Ja, jeg vet det. Titt, titt. Skal du komme? Kom her da, Otto. Skal du være med inn og spise kylling? Du skal spise kyllingvinger og pomfri. Kalt? Ja, men det er kaldt. Tullig ut. Tullig ut. Hei. Kom her da. Ja, kom her da. Skal du komme her? Å, så flink. Nå du på video. Ja. Å, du så morsom. Ja. Du morsom, gutten? Au! Humorklumpen! Du humorklumpen? Ja, hei. Kom her da. Kan du klatre ned? Kom her da. Kom her ned. Jeg kommer ned. Ja, au. Kom her da. Skal du være med og spise mat? Oi, der var det hull i nettet, så rovfuglen kan komme inn. Ja, det var bra du var her nå, så jeg fant det, altså. Det var et hull. Nei, det var ikke så stort. Kom her da. Skal du se deg selv på film? Skal du se deg selv på film etterpå? Kom her da. Skal du se? Hei, kom her da. Kom da. Vis hvor flink du er da. Jeg viser deg. Å, så dyktig. Oi, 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 så flink. Skal jeg hjelpe deg der? Å, så flink. Nei, nå skal vi leke nå. Kom her da. Skal du være med inn? Ja, kom da. Det var kaldt. Bo. Bo. Nei, ikke bite. Bare kose. Hei. Skal du leke? Titt, titt. Titt, titt. Ikke vite. Nei, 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 nei. Nei, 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 nei. Nei, nei. Kom da. Tullig ut. Nei, kom da. Ja, jeg vet du er glad i meg. Tullig ut. Kom da. Å, så flink du. Hei. Hei, hei.
Skal du være med? Åh, du som var så flink. Ja. Det ikke så ofte du vil bli klappet. Nei, for du har sen av det. Kom med da. Åh, så flink. Skal du være med? Hei. Nei, bare kose, Otto. Kose. Ja, kose. Dette her kan du så godt. Sånn. Skal du bare tulle deg hele tiden? Kom da. Kom med da. Der, ja. Der, ja. Flink ut. Sånn, så skal du se deg selv på video etterpå. Oi. Oi. Da snur vi kamera.